Hei, og velkommen til denne temasamtalen i forbindelse med Internasjonal epilepsidag. Det vi i Epilepsiforbundet ønsker å sette fokus på i dag er anfall og psykisk helse. Og med meg i dag for å snakke om dette har jeg Emma Louise Larsen, leder for Ungdomsrådet i Epilepsiforbundet. Hei! Og Marte Syversen, lege i neurologi og leder for Epilepsinett. Hei! Hei, hei! Før vi begynner, Marte, kan ikke du fortelle de som lurer hva Epilepsinett er for noe? Epilepsinett er et nasjonalt nettverk for folk med spisskompetanse innen epilepsi og epilepsiforskning, som skal jobbe for at den spisskompetansen når ut til folk der de trenger dem. Der de trenger det, altså i sitt hjemmemiljø, skole, arbeidsplass og så videre. Og tema for samtalen i dag, det er sosial utestenging og psykisk helse ved epilepsi. Emma, du har jo hatt epilepsi siden du var 3 år gammel. Vi har egentlig fått vært så heldige å få ganske mange innblikk i livet ditt. Du har delt mye. Vi ble først kjent med deg i forbindelse med fotoboken Emma Usynligheten, hvor det ble tatt bilder av hverdagslivet ditt fra du var 3 til du var 18. Du har senere gått inn i Epilepsiforbundet, først som styremedlem i Bodø og leder for Ungdomsrådet, og har informert mye. Men kan jeg bare spørre deg, har du opplevd sosial utestenging på grunn av epilepsien din? Ja, jeg føler i hvert fall det selv. Absolutt. Hvilke former tok den utestengingen? Kan du fortelle litt mer om det? Det var jo dette med at man ikke ble inkludert i gruppa, og ble holdt ute, for eksempel, sånn som i gruppa og sånn som på skole, ikke følte seg helt sammen med det da. Ja. Hvordan påvirket det deg? Det har påvirket meg ganske mye. At man føler seg ganske ensom, kanskje veldig annerledes da. At man har noe som de andre ikke har, og at dette skal være med å gjøre noe med en da, på grunn av dette. Mm. Vil du si det er noe som fikk følger for din psykiske helse? Absolutt. Altså, jeg sleit jo ganske mye, både da og den dag i dag. Men jeg sa det jo aldri til mine foreldre, før jeg var ferdig på skolen. Og sa det jo ikke til dem før et halvt år etterpå, tror jeg. Men de var jo alltid klar over det, at jeg sleit og følte meg utenfor det. Jeg følte meg ganske ensom. I den sammenheng med at man kanskje ikke ble inkludert og men de så det jo på meg, selv om de ikke visste det. Så spurte de meg hver dag om går det bra, føler du inkludert og den biten der da, ved middagsbordet da. Emma, du har jo en klar enkelthistorie knyttet til dette her, men la meg spørre Marte. Du har jo nettopp forsket på akkurat dette her med utestenging av ungdom med epilepsi i skole. Er dette noe som du kjenner igjen fra statistikken? Det er jo dessverre det, og derfor så tenker jeg at det er veldig viktig at vi prater om det. Vi skulle jo ønske at det ikke var sånn i Norge nå i 2021, men statistikken bekrefter jo også det dessverre, at det er ganske mange som opplever dette her da.
som lever med epilepsidiagnose, og så samtidig føler seg annerledes, som Emma sier, og opplever det at de kanskje ikke får være med like mye som de som jevnaldrende. Sånn er det jo med statistikk også, ikke sant? At det gjelder ikke alle for all del, men flere enn man kanskje skulle forvente da, i en vanlig gruppe med unge. Ja. Mm. Ser man at det har noen konsekvenser på disse ungdommene, hvordan de har det senere? Ja, det kan jo se sånn ut, og det er jo ikke så overraskende heller kanskje, at det påvirker psykisk helse, som vi har vært inne på, at det ser ut til å være en sammenheng med at man sliter med både angst og depresjon i voksen alder, at det henger sammen med dette, det å ikke ha følt seg inkludert da. Og også hvorvidt man gjennomfører videregående skole og kommer seg over utdanning, har vi fått noen tall på som antyder at det kan være en sammenheng der da. Selv om alltid med forskning at vi tar forbehold og sier at dette her er en liten studie og så videre, og man trenger bekreftelse i et større materiale, så jobber vi også med nettopp det nå, å få den bekreftelsen da, planlegge en sånn større studie som setter fokus på dette. Mm. Kjenner man til hvordan dette med utestenging virker på voksne med epilepsi, eller er det noe som man først og fremst har sett på knyttet til barn og unge? Jeg tror ikke det er ikke veldig mye tall på dette sånn generelt egentlig. Vi vet jo at det er en overrepresentasjon av angst og depresjon blant mennesker som lever med epilepsi. Men hvorvidt det er direkte knyttet til det at man ikke føler seg inkludert, det kan jeg ikke si sånn på stående fot at jeg kjenner veldig mye data på, hverken for unge eller voksne egentlig, bortsett fra det vi har gjort hos oss. Men det er klart dette har noe å si i voksen alder også, og at det også forekommer i voksen alder. Selv om ungdom kanskje er mer sårbare, fordi det er en fase i livet hvor den tilhørigheten og hvor det liksom å søke ut fra familien og det hjemme er ekstra viktig, så er tilhørighet og det å bli sett og hørt og forstått, det er liksom et grunnleggende behov i alle oss mennesker. Samtidig som vi har en veldig sterk tendens til å kategorisere, ikke sant, og sette merkelapper på, det vil vi gjerne, veldig gjerne gjøre, og det driver vi voksne med også hele tiden. Og det, når man lever med epilepsi, så kan man risikere å kanskje bli satt i en sånn bås da, av noen andre, ikke sant, på grunn av forutinntatthet og den type ting. Mm. Emma, hvordan har du det i dag? I dag så går det jo bra, eller bedre da, om man kan si det. Men jeg har jo slitet, sånn som du, Marte, sier, altså sånn som kanskje mange unger sliter med i ettertid, med depresjon og angstlidelser. Og jeg fikk jo, når jeg først kom meg da til psykolog etter en stund, så fikk jeg jo ganske fort, skulle jeg til å si, diagnosen, om man kan si det, alvorlig depresjon og angstlidelser. Og også da sosial angst. Og jeg tror det også har veldig mye med å gjøre med denne utestengingen som vi snakker om. For at jeg kan godt gå ut nå i dag, men da er det ofte da min samboer som prøver litt å få meg ut. Og da er det ofte da til venner vi kjenner fra før, eller jeg vet veldig godt hvem jeg er. Men så fort det kommer noen andre inn i bildet, så kjenner man det jo veldig godt på den følelsen om man blir likt av de, om de føler den tryggheten da. Martha, er dette noe du kjenner igjen fra forskningen? Ja, det her beskriver, ikke sant? Det Emma beskriver er liksom det med, jeg tenker parallellen til hjerneutviklingen da, i ungdomsårene, hvor veldig mye
faller på plass når det gjelder liksom nettverk som knyttet til oss i forhold til andre mennesker og identiteten vi har og hvordan andre reagerer på oss og så videre. Dette ting som liksom nedfelles litt i hjernen vår i de årene der. Og derfor så det vi opplever akkurat i den fasen, det tar vi med oss i veldig stor grad videre. Og så får vi liksom en sånn preprogrammering på at ja, sånn det jo, ikke sant? Så derfor så kan, når man opplever at folk reagerer mot en selv på en bestemt måte i den fasen, så blir det veldig lett å bare ta det for gitt at sånn er verden. Og så tar man det med seg videre da. Hva hjelper, sier forskningen om det? Hva kan hjelpe på utestengelse? Eller, ja? Ja, heldigvis så vet vi jo litt om det også. Det det noe tall på faktisk. Vi har jo sett på det vi også på en ungdomsskole i området her og spurt om nettopp det. Og det de ungdomsskoleelevene sa var jo: hvis jeg skal ha med meg en som har diagnosen epilepsi hjem fra skolen eller på overnatting og så videre, så må jeg vite hva det dreier seg om. Jeg må vite hva jeg skal gjøre hvis noe skjer, og ha liksom kunnskap og innsikt i hva dette handler om, da. Og det viser jo større studier også fra andre land, at kunnskap og informasjon og opplæring, det har veldig sterk forebyggende effekt mot stigmatisering og utstenging. Da. Det er veldig, veldig viktig. Og så høres det så enkelt ut, altså det er bare å gi informasjon på en måte, men det forutsetter jo også åpenhet, ikke sant? At man er åpen om at dette faktisk er en utfordring jeg lever med. Og så må de samtalene faktisk gjennomføres da. Så man kanskje har materielle ting tilgjengelig, fagpersoner, altså hvis vi skal se på statistikken som vi har sett med hvor mange som har opplevd lignende ting som det Emma beskriver, så virker det som vi fortsatt har en vei å gå da. Emma, hva skulle du ønske var annerledes da du vokste? Egentlig er jeg veldig enig i det Marte sier. Altså jeg skulle ønske at det var mer informasjon, at folk visste selv nå at epilepsi er så mye mer enn bare anfall. Det kommer så mye mer til det da enn bare anfall, så det er det, man er sliten, man er trøtt, det er medisinering som gir bivirkninger, det er det psykiske på siden som vi snakker om nå, det er så mye mer. Og det trengs informasjon da til skole og elever man går i klassen med, og kanskje elevene rundt. Og hvis ikke de har fått nok informasjon, så blir det fort utestenging, fordi de ikke har fått informasjon nok om det. For hvis man ikke kanskje har informasjon om det som kanskje er i den verden annerledes, fordi at man ikke vet nok, så er det fort å sette i nesten som en bås, fordi at man ikke har informasjon om det man ikke vet noe om. Og da trengs det informasjon om. For når jeg vokste opp i den klassen jeg var i, så var det jo ofte jeg som holdt de informasjonsklassen, skal jeg til å si, til de jeg gikk i klassen med. Og det var jo fra jeg var 9-10 år. Og hvor mye kan du da om din egen epilepsi, utenom det du opplevde selv som 9-10-åring? Det er jo ikke så mye. Og da var det jo ofte den turen som falt i fisk vi så, også i klassen. Som en veldig fin film. Men nå finnes det mye mer materiale i dag, som man kan vise til klassen. Og mye mer informasjon også, fordi det forskes mye mer på. Ja, der må jeg nesten få lov til å skryte litt av dere i ungdomsrådet, fordi dere har jo gjort noe med dette her. Ganske nylig har laget en whiteboard-film, stemmer ikke det? Jo. Ja. Den heter Det jeg skulle ønske du kunne visst, og er rett og slett en film hvor unge personer da i en ung stemme forklarer med visuelle hjelpemidler hvordan epilepsien
oppleves for dem og hva, hvordan de ønsker at folk rundt dem skal forholde seg til dem. Så ja, med den lille reklamen på slutten, så må jeg bare takke for at dere kom. Emma Louise Larsen og Marte Sivertsen. Og hvis noen skulle være interessert i å se filmen Det jeg skulle ønske du kunne visst, så er det bare å hitte seg inn på YouTube-kanalen vår. Og dere må selvfølgelig også gjerne abonnere på siden vår. Det er veldig mye god informasjon der. Så med det så ønsker jeg alle en fin dag videre. Ha det godt så lenge.